Ja, vi gjør oss klare for kveldskampen der LSK som har parkert bussen på Kongsvinger. Vi får se om det også er taktikken når de kommer inn på matta her etter hvert. Mel Galvis og gjengen som naturligvis ikke er fornøyde med det de har prestert så langt denne sesongen. Det er jo en av heltene som henger på veggen her oppe, Geir Bakke, men du lar vel alt sånt ligge nå? Ja da, men man glemmer ikke at man hadde to fine år her i gamle dager som spiller. Så det er alltid hyggelig å komme tilbake igjen hit, men nå er det andre ting som gjelder. Ja. Ingen nåde? Nei, da, vi må ut her og angripe kampen vi. Og, vi har jo jakta poeng hele år, og vi har ikke hatt stor nok fangst, så vi får bare gyve på videre. Leser på LSKs nettsider at det har blitt en del samtaler og prat. Er du litt lei av å prate for mye? Ja, du blir lei av det. Det blir mye det der med følelsen av og inngangen til kamper, å være mer effektiv og få justert de små tingene, og det med å håndtere ulike scenarier man er oppe i kampene uten å bli for reflekterende, men bare gjøre oppgaven og så videre. Alt det der man er igjennom da. Så man må være mer frie fugler og forholde seg til at det er en fotballkamp, og det skal njutes hver gang, og så skal man se ut som et lag i 90 minutter pluss tillegg. Det er det som gjelder. Kongsvinger nå, et gammelt lokaloppgjør, kanskje ikke så heftig i våre dager, eller? Nei, det er vel kanskje litt mer historie enn det der per dags dato. Så vi har jo vunnet cupen nylig, og vi har vunnet cupen, så det er jo litt, ligger jo litt der, så... Så vi får håpe at kanskje dette er starten på en klassiker, hvis både vi og dem kommer litt oppover i systemet. Nå er vi et lag som også forhåpentligvis skal kunne ha ballen og styre kampen med ballen i beina, og ikke bare taklinger og hodespill. Så vi må få litt til flyten der og få skort noen mål. Og fint sted å starte. Dette skal være en veldig fin anledning i dag, og endelig kanskje få hyll på den bilen som har blitt litt for stor. Da er det straks klart for avspark her på Gjemslund mellom Kongsvinger og Lillestrøm i det som markerer avslutningen på den 11. runden i Obos-ligaen. Kongsvinger som ligger på 13. plass mot Lillestrøm som ligger på 10. plass. Rett i ryggen på Adam Gyven og fikk en solid smell etter 5 sekunder der. Lene Olsen inn i midten, der er Kairinen av god plass og kan sikte og skyte, og så er det retur og 1-0. Lene Olsen lukter den. Smedplass gir en retur rett i beina på Thomas Lene Olsen, som dunker inn ledelse 1-0. Snart halvspilt første omgang. Ingen gikk i press på Kairinen der. Så greide han ikke å skyve ballen vekk fra farlig område. Hei! LSK! Og da er Thomas Lene Olsen ikke vond å be. Og setter inn sitt tredje mål for sesongen og Lillestrøms første i denne kampen. Jonas Rønningen fra Hjelset i Molde for Kongsvinger løfter den inn, ikke noe skudd, og så bør jo det være mål. Edvard Skagestad. Ja, se på Gyven da, se på Gyven. Han skårer ikke der. Nei, de situasjonene der, så skårer jo alltid Adam Gyven, men ikke nå. En grov feil i Lillestrøm-forsvaret. På midten der, og så sniker den seg utenfor fra Marius Amundsen. Stor mulighet for midtstopper Amundsen til å sette den. Han bør jo treffe målet der. Som vi skifter litt i gang. Men her kan Krokstad komme først. Det gjør han. Får ballen. Får han skutt. Gir til Lene Olsen. Og så... Ja, det er smått utrolig. At det greier å hindre baklengsmål der, Kongsvinger.
Der var de på etterskudd hele veien. Krokstad roter litt med ball. Får gitt til Lene Olsen. God redning. Og så Gustafsson der. Og nok en gang det et Kongsvinger-bein. De offrer seg bak her I hvert fall. Nå kommer Lene Olsens corner igjen. Og der da, var den inne? Eller? Der den I hvert fall inne. Ingen tvil. 2-0. Og på bånd av denne haugen så ligger målskoreren. Så ikke helt I farta. Hvem det var, men det ser jeg nå. Det var den gamle Kongsvinger-spiller fra 2012. Alexander Melgalvis som satte inn 2-0 til Lillestrøm. Først trodde jo flere at han var inne. Det godt gjort da Melgalvis å få vridd seg der og satt den på mål. Litt heldig selvfølgelig. Treffer ikke ordentlig godt, men det det som gjør at ballen går I mål. Da leder Geir Bakkes menn med 2 mål, og vi nærmer oss pause. Og der andre omgangen I gang igjen på Gjemselund. Geir Bakke, dere leder 2-0. Du fornøyd med spillet også? Nei, vi har ikke vært veldig gode med ball egentlig. Altså. Men vi har skårt 2 mål og skapt noen sjanser her, store sjanser også. Så vi har skårt de målene vi skal, men vi må flytte beina mye fortere defensivt. Det Lillestrøm som kommer. Lene Olsen fram til Gustafsson. Nei. Eller der. Går den I mål? Daniel Gustafsson. 3-0 til Lillestrøm. Halvveis I andre omgang. Det som kunne ha blitt en Kongsvinger-mulighet ble en kontring for Lillestrøm. Og den viktig fra Lene Olsen. Og så surrer han det nesten vekk der, Gustafsson. En smart chip over keepers med plass. Ingen inne I målet og kan redde den, hverken på streken eller foran. Ingenting å si på at Lillestrøm øker ledelsen basert på det spillet de har vist I andre omgang. Da skal vi greie å få til noe her på tampen av Kongsvinger. Kanskje ikke forbi altså. Eller gjør han det? Jo, han gjør det. Essaie får lagt inn. Så nære. Så nære Fredrik Pålerud å redusere til 1-3. Da kan det vel hende at kampen nærmer seg slutten når vi kommer så langt. Det skal legges til 4 minutter har vi fått beskjed om, men her holder Smedplass på. Rotet det litt til, men det var ingen bak ham der. Da vi får enda en Lillestrøm-scoring her da. Får lagt inn, og så Smedplass der, men og der også. Og redder til hjørnespark. 2 gode redninger av Andreas Smedplass. Mens Fredrik Krokstad, han fortviler over sjansesløseriet. De helt store konsekvensene får du jo ikke da. Det frispark. Nei, det det ikke. Det slutt. 94 minutter spilt. Lillestrøm, 3 mål. Mot Kongsvingers ingen. Da det ingen tvil om hvor seieren havner, og det var også ingenting å si på at det ble 3-0, så lenge Kongsvinger da I den perioden kampen varte, og de var på høyde med Lillestrøm, så greide de ikke å sette åpenbare målsjanser. I pausen så sa du at du var fornøyd med stillingen, men ikke helt fornøyd med spillet, men etter den andre omgangen, Geir, så må du vel være fornøyd med ganske mye. Ja, vi flytter oss raskere, og det mer samtidighet I forflytningene, vi mer aggressive, vi går litt sånn massesuggesjon I det, og da ser vi ut som et fotballag, og sånn skal det være hver gang. Ja, men har du sett det så tydelig som dere fikk se det I denne andre omgangen? Nei, I andre omgangen der så går på en måte dette gjennom hele gruppa, at det en intensitet I det, alle har innlevelse,
De har 100% tilstedeværelse der og da I gjerningsøyeblikk, og det det vi må ha da vi skal ut og spille fotballkamper. Det må jo være veldig tilfredsstillende for deg å se det da, nå. Ja da, det det. Så jeg synes andre gangen solid. Første gangen jo litt sånn åpen, men og Kongsvinger har jo noen store sjanser der, og vi har jo noen store, men da det vi som setter det, og det, da har vi et bra utgangspunkt for andre omgang, og så forvalter vi det ordentlig uten å bli stresset av å ha ledelsen.